Hik, hun ikke vøkur? Jo, ser jeg vøkur. Si meg, hvordan er det? Det må jeg spille himmelen. Nu har du sett føringar det, ja? Ja, Jeg vil huske sinter om gavene. det var fyrt av det. Og veist du hva? I år skal du få okkur hardt særligt. Det har du oppe på det. Men enn hei Mumipappi ikke hauming av hva den helt særlig gavan skulle være. Og nu var bare ein vika til Mumimamma fylte. Det er purast omøveligt. Hva skal jeg finne på? Akkurat helt særlig, sier du. Ja, det kanskje heldur å ha takt. Men akkurat skal du saknas hava. Ja, sjálvandi færunarna, Føðingardagsgávan til sjálvsagt. Men nu har vi jo sagt detta, så nu kan jeg ikke bare gjøre en okkur hissene. Nei, det får ikke bare til, og om man ikke vil ha et modellflåfær. Nei, men du er oppfinnare. Helst du kan finne på okkur. Det kunne jeg kanskje. Hei, her er hun. Hallå, Mumimamma. Hallo. Hva pratar tid på eier om? Nei, ikke særlig så leis. Helt tusen år siden. Nei, vi pratar bare om veggre. Og Jan så vån jeg bare tider samtidig om at vekkjer valsikna godt. Vi kvørst må det være døylig, det være så løydel som møy. Ja, og meg sier omgang du. Ja, men farvel tid på eier. Bye. Greit. Ja, nu vet jeg hva jeg skal gjøre henne. Så? Gjerne heima gjør det syklo. Det var ikke så bort. Heldig du har kunnet gjøre meg en arbeidstekning. Nu? Ja, helst. Ja, det kan du grunne vel. Her er ikke fyrir at det er. Og I fjør gav Mumipappi henne en flotte halskjeto. Henne var en eisen glad fyre. Hva fikk hun fyrre? Ein av vekra handjekatjo. Ja, men hun helt ikke så langt. Hun og sitter hillig. Og I undan fikk hun... Men hva skal vi gjøre I år? Nettopp. Jeg vet, vi kunne gjøre en ruttlefjød som heter ikke mer. Hva skal sin større? Mamma kunne ikke eka ruttlefjød. Nei, og jeg halte heller ikke at det særlig kvinnelitt. Nei, hun kan dette av. Hva halte det om en hårbost? Hun hever ikke hår. Hun kan få konfekt. Det smakka vel. Ja, og vi vet eisne vel hvor det alt snåtte. Men akkurat må vi finne på. Hei! Hva nu? Jeg skjønner det. Ja? Mumipappi tekst vi akkurat øyla løgnelig til småttene kjast norskjille. Det må være en Føðingardagsgávan til Mumimamma. Ja, det må da være. Og I haltes norskjille hjelper hun. Oi, så var det akkurat helt ordentlig og fint. Ja, men så må vi finne på okkur som opp at det føyner, det må vi. Vi kunne bare spille Mumimamma kan ikke se halda, ikke? Ja, hun lyste gos I teknikken som er. Jeg gjør det I snedren I 8 år. Jeg halte hun flott. Ja, hesare kan hun køyre hver hun vil. Ups. Skal jeg køre ferda? Ja, takk. Etta gav som smors. Oi! Mumipappi! Nei. Tekst du øygilt? Det var veldig ved syklene. Nu måste du joina binda fri. Ja. Hva gjør det? Oi! Hva det her? Han
datt og meite seg noen støyne. Ja, det bara en skøyna. Mummi, mamma, Ja, hva? kan du ikke si at hun kan du ikke der Føringardagsgávan? Okkur som tid sjálv hava gjørst sumba. Ja, men hva? Grøydelappane nok så slittnir. Hefur gott að finna nudjar. Du hever langt en gave til henne, da. Det kan du säga. Ja, vi har ikke funnet på noe enn. Men nu säger hon att hon har grytelappar åt. Mummi, mamma, jeg flere tons av grytelappen, helt du ikke? Ja, og i skapet noen. Mumi och mamma. Helt til du kan spoja til liva vaska oppgave. Jo, men det var inte öjt uppvask. Hva er nu på vasse? Och ja, det är inte passe. Alls inte. Hva henter her? Nu må jeg huske vi om en løte. Men det må bare ikke være en hotjet, eller en hundskotjet, eller en rotlefjøl. Halt, gå, låt mumrik få fri att huxa. Blomster kanskje? Plåster? Det er ikke rettelig gave. Så halt de konfekter, Peter. Men om vi gjør det en heiland blommetøy? En blommetøy? Ja, det var et godt husko. Og så er det eisne nekka som vi selv har gjort, som hun sier. Det var jag som fann på att spela mumrik. Ikke du jeg gita hva det er. Det är sagt om en löto. Det er ikke mest en vattmiljon. Nej, först du inte höjt skajvor. Hva man dette vera? Orsaka de är så söjnar. Hva at vi som tar lesken? Vaska där med en vattenrikt nog uppvaskmaskin. Er det en oppvaskmaskin, ha? Ja, det blir en stort lunch till henne jag vaskar upp. Du legger der inn i at det her, eller hva? Just så, och så ger maskinen resten av. Se meg, har du selv funnet på det? Ja, ända för Erika. Det blir inte om vi cyklarna. Sykla var ikke noe vel gjort. Nå, vis meg noe hvordan oppvaskmaskinen virker. Pek nu. Nu, saffen nu. Reinar tallerskar är inte tid. Och klart nu. Åh! Åh! Åh nej! Oj. Jeg mener til. Mumi, varst du hvor så nekve tallerskar er bostor? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet jo seg nekve tallerskar. Og han svever. Och du. Vad ska jag finna på? Mummi papi hei nesten mist alla vøn. Men så fikk han et nytt huskott. Sjálvande. Ett fraligt huskott. Och så en duk. Nu kom ju vid kaffen någon. Stora tack. Du sticka. Ja, nu vinner den. Kan du inte vänta där emot med... Så leis. Ja, så lös. Ja, det är gott. Och start nu pinnast lite.
Jeg kan røyna, men... Nej, pinnastikk. Hva det som hender her? Takk, det var godt, skal va. Åh, Ja, og så. Ja, Mumipappi atleie seg at mala en mynd av Mumimammo. Vær det ikke vel funnet på. Skal gåva være til Mumimamma, så kunne de teka løyka nekvar som de vilja. Takk for himmel. Så får jeg etter noen kasson. Ja, kjære tid bare til. To Emil, Ja, hva er det for svørst blomster? svarsta roser. Roser? Ja, hadde de større vakrar. Per underligar. Så var en blomster vil Mumi mamma ikke hava. Hoi, lukla mui, min stila svarfa liden fram og ötlun hinnom blomstren. Men hver atle dina tøyre skal være? Ta vet vi kjenn. Angstan tatt vi Mumi-huset, ha? Nei, det må være ångsten her ikke ser det fra man undan, annars vil det ikke stått litt. Mumimamma, ja, hva nu? du vet ikke hver øyelitene jammer da? Jeg har løyda bæg oppi og nirre. Ter kvorvo. Ha? Minnes du ikke nere santen under fjør sommar? Jo, en alta tåg der. Og ta sier du at du får kjøpa nudjar. Ikke marsk fyrir bøytleika. Heter ikke Erbera! Jeg vet. Måst du hvordan hæs gjør det, lilla mui? Nei, altså ikke. Hatt det sjågræs! Så bra, så vet jeg til. Altså etter! Du må være sera være ved råden nån. Oi, herlands navne. Hun fyller i overmorgen, og jeg har ånga gav og funnet en. Hva skal jeg gjøre? Ja. Så må jeg bare si jeg stjärna. Hei, er det ikke Mumipappi som sitter her? Jo, men sann. Hva beger hun? Mumipappi, hva beger? Er du ilt og knæene enn? Hei, Mumi. Og Mumrikor. Jo, men det jo alt sammen her. Som en ek blomster. Mumimamma, ikke så tja deg. Ha? Hun ferdig i Føðingardagsgávan. Vi atla kunne gjøre en blomstertai. Det var en døylig gava, baden. Hva er det du smuja, Mumi-mamma? Jeg så at du var til småtten i kjøs norskjille. Ja, det ikke. Så du vil ikke si da? Ja, kanskje det. Nå, skal vi fære? Ja, vi må skunde oss Mumipappi. Ja, selv det. Hun fyller i overmorgen. Hva ferdig vi blomstrer nå? Vi krekva det ut i uthusen, og så gjør vi blomsterteien ångt i morgen. Tid vil ikke ha hjelp. Annars takk, hva greier vi? Er så langt måver snått det? Nei, dritt! Jeg har råknet ut at vi skal køre minst 2 turer av træet, så du må skunde der. Nu føler vi knapt jeg svenkan! Mumi! Ja, hva? Jo, som du skilte jo, det gikk ikke så vel ved øtten tøy som jeg røynte å gjøre Mumi-mamma, så nå atla jeg spør om jeg kunne være vi tykkere gavo. Det alt det finaste live med. Øysten vi mer, Mumi-pappi? Det kunne ikke være bedre, så kan du gjøre at du tunga arbeidet. Jeg kom til bare vi, men du skal eisen i arbeidet snått det. Vi tøyner hjelp for at jeg gjør en flottan blommetei. Takk skulle det hava. Det var fint det alt ikon. Nei, hikk stjøtne, Louise. Jeg vant det godt vever i morgen. Vekli skal være godt i morgen. Oi, Thea. Ja, et lunt om godt vever. Per pleier ikke at dama som nekvann hita.
ett fraligt husgott. Vet du nu var vasse? Ja, det är inte kärligt så löst. Ja, nå. Gåva natt, vinren. Ute ved nå? Ja. Helt du ikke til å lengt borstøre, mamma, pappa? Jo, men jeg har funnet på noe helt særlig skilt, du. Hei, det er henne? Blomsteren skulle settes ned ute ved nå. Hvor egentlig her? Nu skal I se at ikke kunne at jeg sætter blomsteren ned just her. Åh nej, hvor er nu? Hva bæg nå? Jeg har vel glemt nækker som hever stor antydning. Hvor har vi ikke minstelt her? Ikke svørs blomster er til. Hvordan mener du? Vi kunne altså ikke gjøre det som jeg atleier til. Ikke svørs blomster er til. Jo, det er til. Hva? Og i haven til hemner nekva svarta roser. Jamen, alvara? Sjølvande, men det ser nok så underlig ut. Gjør det her? Jamen, nu skulle jeg slippe å søtte hvordan jeg fint det er. Men hva skal vi bruke de svarta rosene til? Her skal jeg si at jeg kunne måtte løte. Jeg har valgt dette steg av en helt særligere årsøk. Då det där gita vad det är för snilt mummi pappa har funnit på. Lukk og Føðingardagsgávan! Takk for det. Du, mamma, vi tar eisen en æra Føðingardagsgávan til døgn. Nei, hva sier du? Og hon er satt å si fra okken øtlen sammen. Ja, men takk for mine kære vinner. Vil du slippe suttjana? Ja, takk. Men hun er ikke her. Vi skulle vise deg hver den er. Så er hun utenfor. Ja, vi må genka senter. Ja. Kom bara. Kom nu! Nu er vi der kjøtt. Det er så spennende. Er alt hetta til mun? Ja, tær da. Som til vekkert. Ja, men her er skåarsøljer, Ja? dreimsøljer, asters, margeritter og johansøk og urs. Det er så intenslig. Jeg halte henne dama gavene. Oi, her er også en svørst blomster. Hadde du roser? Det var ikke om å si at det hele derfra. Ja, jeg visste ikke ui. Men skulle du ikke fære ned an nu? Vi er. Ned an nu. Jeg var ditt akkurat her oppe. Kom bara. Jeg så ikke. Fær helt ut av edgene. Nu, kom nu. Oi. Dama, der det ikke var mun. Om er dama da. Hatt vi myntene fra mamma og pappa på. Det er svørste rosene går til taskene. Takk. Takk fyrir öll somul. Hetta var en góð gava. Ja, hetta er eina standandi til að segja du satt.